Du har de som sier at alder bare er et tall, så har du de som sier at ord bare er bokstaver, og fortsatt synes det er litt rart med store aldersforskjeller i forhold. Ja, men jeg må være ærlig og si at når 28 år gamle Layla Griffin sier at hennes 53 år gamle mann knuller som en hingst, da røsker godt i fletta mi der, ja. Det er voldsomt. Dagens energiklipp presenteres av Battery. Griffin hevder hun møtte Bruce da hun lette etter noe mindre seriøst med en etablert mann. Men paret skal ha funnet tonen umiddelbart og har siden første møte vært uatskillige. Og 4 måneder senere skal paret ha kjøpt hus sammen og giftet seg i juli. Ikke bare beskriver Griffin mannen sin som en ekte gentleman, men hun forteller også at han føles ut som en 21-åring og ikke 50-åring når de er... Ja, hva vil du? Ja, intime. Ja, ok. Ja. Et utsagn som selvsagt har skapt reaksjoner i kommentarfeltene. Med sine i overkant av 50 000 følgere på Instagram deler paret jevnlig bilder og videoer fra forholdet. Noe som har ført til haugevis av oppmerksomhet.